Her ser vi den nasjonale kunnskapen på Melbo. Denne som skulle ha vært på verdensarvlista. Med Harald Petersen sin tusenkunst. Ja, veldig litt. Jeg glemmer hva ser du i skolen her. Den er enten den. Eller ser den ut den. Det er faen meg så likt. Fy faen, ser du dette? Ser du dette? Det er nasjonal skatt. Ser det her? Ring Riksantikvaren. Pass på at ingen rør den. Pass på at ingen rør dette. Venner, vi må bevare dette. Dette her må bevares. Fy faen. Se på dette. Oh my god. Se på dette. Altså, men tror vi ikke... Det skal vi åpne igjen. Se her, ja. Dette her minner jo faen meg mye om brødskolen også. Jeg liker god luft her inne. Samme inneklima, samme interiør, holdt på å si. Og all lufting foregår via de små sprekkene her. Nei, det er det. Nei, altså, jeg vil jo virkelig si at de har jo bomma ganske stygt. For det er jo dette som er, det er jo det her som er kunst. Det er det her som er moderne kunst. Se her, det grønne, rusten, YOLO. Ja. Så, at ikke jeg skrev 48 leserinnlegg på BLV om det her, det er. Og jeg tror vi må sende et nytt brev til dronninga om det her. Ja, fy faen. Dronninga Riksantikvaren, vi må kontakte UNESCO. Skal vi se igjen noen andre? Donald Trump. Han bruker å steppe opp. Han bruker å steppe inn når det er en lokal skole. Han, også, han og dronning Sonja, de bruker å steppe inn når det står om... Hvis vi er heldige, så får vi han der... Hva faen heter det? Jan Egeland, er det han heter. Det er for å bevare freden. Han stepper inn for å være fredsmegler når ting begynner å gå til helvete. Når Melbos befolkning, den delen av Melbos befolkning som ikke har vett på kunst, begynner å sette seg imot dere her. Da kommer han Jan Egeland og stepper inn, vet du. Ja, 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 ja. Nei, nå skal vi gå og skrive brev til dronninga. Kom. Jeg står her nå, så skjønner jeg ikke helt. Altså, rødskolen skal bort. Men hva i faen er det vi klager for? Nå har de fått et nytt, rødt, lite fettbygg som kan stå her og forfalle i en 50 år fremover. Og de får et avfotografert bilde av det herselige maleriet han Pettersen inn. Jeg kan jo ha det til sitt lille tempel og sitte der inne og tilbe han. Med stearinlys og pentagram på målet. De har et bilde av meg hengende i taket som de har kjørt kniver i trynet og i brøstkassen på resten av oss og har vært fornuftig nok til å motsette oss dette. Ja, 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 ja.